Da det Rune Gerhardsen Oslo, deretter Else-Mai Botten Møre og Romsdal og Liv Solveig Alfstad Oppland. Ja, nå jo Oslo det fylket med flest tenner. Så jeg støtter forslagene om tannhelsereform, og jeg vil formulere et grensesprengende slagord, rettferdig fordeling av gjeksler. Inkluderingsdebatten krever at vi stoler på hverandre. Vi kan ikke gå livredde og hårsåre inn i dette landskapet. Sannheten som regel godt ment. Og det sant at noen tvinges til å kle seg, ikke slik de vil selv, men slik far, bror eller mann vil. Det sant at innvandrerforeldre involverer seg for lite på skolen, i borettslaget, i idretten. Det sant at noen asylsøkere selger dop ved høylys dag. Vi må være tydelige om alt dette. Og så må vi akseptere at ikke alle bruker nøyaktig de samme ordene hele tiden. Førstekandidaten i Buskerud mente ikke vondt da han formulerte noe som folk åpenbart oppfattet litt forskjellig. Allermest skal vi selvsagt snakke om det vi skal gjøre. Leksehjelp slik at færre glipper taket enten de fra Somalia eller Furuset. Barnehager. Vi vet at innvandrerbarn som har gått i barnehagen kan norsk, de som ikke har gått her kan det ikke. Kontantstøtten må bort. I går var jeg i NRK-debatt om statlig eierskap. Min motdebattant Per Christian Foss sa det han pleier. Staten skal ikke eie, staten skal bare legge til rette. Jeg glad for at Arbeiderpartiet ikke ble stiftet for å legge til rette. Men for å bruke folkevalgt makt til å styre der det trengs, når det trengs. Hovedregelen at næringslivet skal være privat. Det lenge siden Arbeiderpartiet har ment noe annet. Men det må altså av og til tas grep for å sikre at samfunnskvaliteter som arbeid, som trygghet, som rettferdighet, ikke helles ut med vannet når næringslivet har badet. Da kreves noe annet og noe mer enn slappe mindretalsposisjoner og tafatte aksjonæravtaler. Det har vi lært. Og så trenger vi ikke å være nervøse. Aktiv stat, statlig eierskap og styring er vinnersaker. Folk elsker det. Over hele verden virrer nå konservative regimer rundt for å lære seg sosialdemokratisk og planøkonomiske grep for å skape den trygghet og stabilitet som markedet aldri mestrer, og slett ikke når det trengs mest. Også vårt eget land kappes et samlet borgerskap om å overby regjeringer for lite og for sent, sier de, om det de ellers pleier å stemme imot. Men hvis det først skal føre sosialdemokratisk politikk her i landet, så er det vel best at vi gjør det vi som er greie på det. Og vi som pleier å føre sosialdemokratisk politikk, jeg mener at Jens var inne på noe av det samme i sitt foredrag. Så jeg støtter ham simpelthen på det.